Vi er i Flom, ved veggen som skal utfordre en utålmodig gjeng. Jeg kommer til å trekke tidlig selv om jeg skulle tenkt. For jeg skal ikke gjøre det på grunn av jeg har litt flott. Turen mot toppen er preget av forventning. Blir du skremt av det du skal hoppe ut for i dag? Ja, for dette her, altså dette her er egentlig et veldig fint førstegangshoppersted, hvis man kan kalle noe det. Men jeg pleier å hoppe med wingsuit fra mye større klipper da. Så det her er veldig trygt og lett hopp altså. Exit emblem, alltid være med. Sånn siste energiboost før man hopper, så man kan være slapp på toppen. 3, 2, 1, see ya! Jeg er helt klart redd på toppen hver gang jeg hopper, mens det bør man også være i forhold til å ha respekten for det man driver med, vurdere forholdene. Jeg liker å skremme meg selv da. Ok, 3, 2, 1,